Med et fullsatt publikum var stemningen på topp i det Tertnes tok imot Larvik på hjemmebane i Haukelandshallen. Jentene storspilte til å begynne med, og innsatsen var det ingenting å klage på. Sakura hadde i tillegg en god dag på jobben, og ble dermed kåret til Tertnes beste spiller. Hvordan har du forberedt deg til denne kampen? Jeg har sett litt på film, som vanlig. visualisert og hørt på musikk for å gire meg opp. Det er vel det jeg gjør. Og du er fornøyd med egen innsats i dag? Ja, jeg er jo fornøyd, men det er alltid noe. Jeg er så pirket av meg, så det er alltid noe jeg er ikke fornøyd med. Men jeg er fornøyd. Det er gøy å gjøre en bra kamp mot de beste. Lagene fulgte hverandre tett i første omgang, men i andre omgang rotet Tertnes til, og Larvik rykket fra og vinner til slutt 24-17. Dere spiller jo glimrende første omgang. Hva er det som skjer i andre omgang når Larvik vinner og drar fra? Det er jo det at vi ikke får til noe i angrep, og at vi har en del tekniske feil som fører til at de kontrer imot oss. Og ja, da har de, jeg tror de har sånn 3-4 kontrer på rappen, og da er det jo lett for å dra fra, og det er slitsomt for oss. Ja, jeg synes vi henger bra med dem, og forsvarsspillet og keeperspillet, det er sånn som vi ønsker å ha det, med tøffe taklinger og aggressivt spill. Da. Det gjør at vi matcher Larvik i stor grad i denne kampen. Så har vi da kanskje en periode der i starten av andre omgang som ja, vi gjør noen dårlige angrep, får noen kontra imot oss og mister taket i de der. Da er vi vel 6 mål bak på det meste. Så da må vi hele tiden jobbe resten av kampen for å nærme oss, da, i stedet for å komme opp og være jevnt. Så det er vel der vi taper.